Det ser alltid veldig bra ut, egentlig. Stort sett på disse ildsjelnominasjonene. Vi hadde jo ungdomsildsjel i fjor, og vi har litt annet system enn vi har hatt noen tidligere år. Nå går det jo på hvert fylke, så vi har fylkesvinnere, 19 stykker. God spredning. Det er jo flere mannfolk enn kvinner da, som er nominert, men det er allikevel ganske mange gode kvinnelige kandidater i år. I tillegg så har vi en del kandidater som har enten et handikap selv, eller jobber med både handikappede eller psykisk utviklingshemmede. Så det er god spredning, egentlig. Men det er ganske mange av den klassiske gubben, som man sier, som har vært på fotballbanen mellom 60 og 70 år og vært der i 40-50 år og hjulpet til både voksne og barn på banen og sørget for dugnad og holdt både arenaen i orden og vasket tøy. Så de er det ganske mange av, og de gjør en solid jobb. Og så vi prøver å sette litt opp mot hverandre. Hvem er den beste liksom 65-åringen kar som har hjulpet til minimyggene opp til A-laget? De er en del av, og så setter man kanskje noen jenter opp mot hverandre, sånn at man får et finalefelt på fem som er en god variasjon, som bor litt rundt omkring i landet, og litt variasjon i alder.